Kan jeg gå på halloweenfesten? Ja, hva er det, sønn? Kan jeg gå på halloweenfesten? Men hvorfor det da? Altså, hva er egentlig meningen med det? Vel, det er litt gøy, og fordi du skjønner det. Jeg vil ikke sitte oppe på rommet mitt. Ja, ok da, du skal få gå. Ja vel. Men kom igjen til 12:00. Ok, mamma. Jeg skal gjøre akkurat som du sier. Ok, folkens. Det er jo dritbra. Ikke på selveste halloween så får vi gå på halloweenfesten. Altså, se, her har jeg billetten min. Så, ja. Shit, jeg skal ikke gå til naboen. Ok, men ja. Det går jo bare bort. Oi, ok. Ok, så jeg tror det var han her jeg skulle gi billetten min til, så jeg bare boop, gjør han til det. Ok. Oi, det var bra. Shit. Ok, den her karusellen, den tror jeg for den karusellen, det ser ganske ut som det. Er det her som berg og dal på den? Ja, det er det sikkert. Ok. Oi. Han har kledd seg ut som en sånn slaktemann. Ja, det har jo ikke lett. Ok. Det er jo bra. Eller, jeg vet ikke helt. Men uansett. Vet du, var veldig skummel. Jeg tror jeg burde gå til dyrelegen. Ok. Så jeg tror vi, siden vi betalte billetten, så har vi tilgang til alt, egentlig. Så jeg bare sjekker her. Kan vi gå på... jeg vil prøve den. Ok. Vent. Hvilken vei skal vi gå? Jeg tror vi skal gå denne veien. Ok. Nei, hvordan? Jeg tror vi bare går ut av denne, også. Fordi jeg vet ikke helt, men jeg synes det var noe galt på den. Jeg bruker sverdet mitt. Sånn, ja. Ok. Ja, men man skal jo gå den veien. Nei. Man skal vel gå andre veien. Shit. Nei. Jesus. Jeg ble litt kvalm. Ok. Ja, nok for denne, så... Løv, det var skummelt. Ok. Han så svær. Jeg trodde han var bitteliten. Jeg trodde det bare var rett rundt her. Men det var mange øye. De blunker og kjører. Ok. Så hva er dette? Skal liksom... Wow. Grisen skal du... Kanskje det er han som jobber der? Jeg tror ikke det er han som eier parken. Nei! Hva skjedde der? Jeg tror vi bare legger en antenne til der, og så kaster vi resten ned. Sånn. Ja, nå fikser jeg det. Nå er det helt fint igjen. Ok, kom an. Vi skal ikke være dette. Hallo? Hallo?
Ja, jeg har ikke gjort en dritt. Ja. Ok. Hva er dette? Står det noe? Nei, jeg tror ikke det. Hva kan dette være? Shit. Nei, det er en labyrint. Vent litt, hvor er jeg? Oi. Jeg fant et kompass. Ok. Oi, oi. Oi, nå er vi tilbake her, ja. Vent litt, så skulle vi bare finne kompasset. Jeg tror... ja, vent litt, kan jeg trade med han? Jeg tror jeg skulle levere kompasset inn til han. Hva med det? Hallo? Nei, vent, En jernhjelm også. Kult. Det der skremte meg, ok. Jeg vet ikke helt hva... Nei. Han der har et skummelt kostyme. Fy søren, han har et sånn spøkelsekostyme. Skulle nesten tro det var ekte. Fy søren. Nei. Ok. Ikke for lettere enn meg mer. Ok. For en snøball. Hva skal jeg liksom gjøre med en snøball? Ok. Du vet det. Ok. Ja. Ok. Så vi tar bare... Ok. Hva enda du vil. Skal drepe han. Men det er mye bedre kostyme enn meg. Det var ikke det kostyme jeg skulle ha. Mammaen min lot meg ikke på det. Hallo? Shit, jeg vil gi råtten teppel. Vent litt, kan vi treffe den? Vent litt, den. Ja, men jeg traff jo ikke engang. Nå treffer jeg. Jeg må sikte litt bedre. Men hva... Jeg synes egentlig, helt ærlig, denne her svide dritt. Ja, men... Vent, kan jeg ikke bare treffe deg igjen? Hæ? Nei. Diamant! Ok, jeg tror jeg er rik. Jeg tror jeg kan betale eget hus nå. Ok. Hva gjør jeg her? Hallo? Ok. Ok, folkens. Men, vet ikke helt, er det noe mer? Jeg tror egentlig det bare er den igjen. Ok, folkens, nå er vi her, så... Jeg tok en sånn her vogn fra kista. Er det noe spesielt vi skal... må vi starte der? Ok, da tar jeg... Nei. Ok, hvilken vei vil jeg gå? Jeg vil gå den veien. Hvor er vi? Nei, shit. Shit. Den her var ganske kul. Det var verdt pengene å komme her. Oi, et øye til lys. Enda et øye. Oi, her er en skog eller noe sånt. Ok. Heldigvis går det ikke
Heldigvis er ikke denne sånn som den andre. Han fikk meg nesten til å... Å nei, nei, nei. Akkurat når jeg sier det, så blir han sånn... Å nei. Jeg må kaste opp. Jeg må kaste opp som søren. Å nei. Jeg tror jeg går den veien. Åh, shit. Ok, nå ble det litt bedre. Åh, shit. Åh, nei. Jeg tror vi gikk inn i nesa hans. Jeg vil helst ikke vite. Men, ok. Åh, den er takk opp. Åh, nei, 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 nei. Vent nå litt. Månen går ned, og sola går opp. Vel, jeg tror klokka er litt mer enn 12, så... Ja. Ok, men nå bare fortsetter vi å ta berg- og dalbanen. Å nei, nei. Ok. Et skummelt fjes. Ok. Jeg synes egentlig denne her var ganske bra. Oh, shit, nei. Ok. Ok, ja. Kan bare gå litt ut. Han bare... Jeg tror ikke jeg tør mer. Jeg kommer til å bli så kvalm. Ok. Hvor lang er den trappa over der etter? Ok. Vel. Jeg tror bare... Jeg går hjem igjen. Ok. Shit, ok, ok. Jeg må snikke meg. Sånn at mamma ikke hører meg. Ok, ok. Come on. Sånn, ja. Ok. Ja vel, da... Det var en gøy kveld. Ok. Håper dere likte å bli med meg på den festen. Det var veldig gøy, så... Ja. Da ses vi vel egentlig bare i neste episode. Og goodbye. Taking my time on my ride.